fra Keita. Og se på det! Der satt den på dødball! Og det den presise foten til Keita. Her får vi reprise. Kommer seg ikke opp I duellen der. Hanke Olsen bare prikker den over sidelinja. Det spørsmål om Skjønsberg for tøff mot Simon Thomas. Der Skjønsberg og Hernandez på bakre nok en gang. Der da! Oi, det mål! Det det! Eller? En gang til. Ja, men se den kraften, se den vilja til Hanke Olsen. Det der rå, sterkt utført. For en hending av vittne til. Ja, litt treig I oppfattelsen der. Ja, og for en vilje til å få inn den. Det strålende. Aktiv! Aktiv! Vent! Entre på Rolandstadion.